det jo fra mesteparten av de tingene der som på engelsk, tror jeg fra treffbladene. Fordi at når jeg lagde mine egne blader, så var det på norsk. Det var veldig mye oversatt. Ja, men du vet at den tida så hadde vi, altså vi hadde jo ikke det der som senere ble sånn godsmusikk, eller hva det heter for sånn, altså med samleblader med alle de store hitene i utlandet. Det kom jo mye senere i 90-tallet. Sånn at vi hadde jo ikke noe av det, så for at folk skulle da måtte kjøpe 12 elveblader, så tok vi alle de der kuleste hitlåtene som vi også likte best da, og som vi visste at så det var sånn fritt for den hele tida, så det var ikke alltid at vi fikk de vi hadde lyst på, men så tok vi selvfølgelig nekket å synge inn, men vi tok det best kjente. Det høres ut som en veldig artig måte å jobbe på, å bare ta pocketsene fra radioen og utlendet og på studio. Ja, det var jo egentlig det, og vi laget jo vår egen fri på det, og Jan Erik Kongshaug, som faktisk en verdenskjent tekniker. Han verdenskjent på grunn av ECM, som et tysk jazzselskap som har hatt veldig mange av de store, blant annet Keith Jarrett, jazzpianisten. Og han lagde en veldig spesiell sound, og det soundet, det var sånn som ABBA for eksempel senere. De henvendte seg til Norge for å finne ut hvordan vi lagde det soundet. Eller han lagde det soundet. Hva var dette for noe? Hva var det soundet for noe? Nei, det ikke noe godt å si. Altså, det var en slags ny type sång, på en måte. Som Jan Erik Kongshaug, mener jeg. Gåsehud, kaller det på musikken. Ja, jeg vet ikke hva det var, men det vanskelig å si, men de som driver mye med lyd og sånn, de tenkte sikkert over at her det noe som låter litt annerledes. Det var noen sånne spesifikke momenter da, fra den, nå hørte vi jo ting fra 60, kanskje 70-tallet, innledningsvis, men det noen sånne egne kapitler vi har hatt lyst til å snakke med dem om, Inger-Lise Rypdal, og aller først så må vi jo hit. Jeg vil fortelle hva som venter på et sted innerst i en fjord. Der bor 1000 frelste pluss en tenåring og henne sunger mor. Da skolen var slutt en sommerdag, kom datteren løpende som gaten. Og hun sa, mamma har en brev til deg fra tilsynet for høymora. Det her altså gitarriff fru Johnsen i bakgrunnen. Du sa det populærskrittene som spiller, du Ja, synger. mange av de. Jeg spilte mye av de første tingene. Og den her sangen kunne du altså ikke høre her i NRK. Nei, det ble nektet i NRK, så det gjorde det etter hvert. Hva er det vi Vi spilte jo litt først, men så ble det nektet, og det ble også nektet på skolene. Så hvis det var noen som hadde med skolene, så var det ikke lyst. Og det var jo, altså, det, jeg vet ikke. Altså, det var Terje Osnes som hadde oversatt den der til norsk. Og vi syntes jo bare det var veldig gøy. Altså, først og fremst hørte den, og jeg fra en pinsemenighet-familie på toppen, altså Philadelphia, liksom. Og snakker om dobbelt moral, og jeg synes jo bare det var fryktelig morsomt. Og bestemoren min også synes det var bare gøy, heldigvis. Men vi fikk jo veldig mye reprimander fra Vestlandet, kanskje spesielt. Fra prester og ja, finkultur, altså den, ikke finkulturen, men altså de som sitter og sine kjepphester, da. Fordi altså, jeg vil anbefale alle å lete opp den her, alle finnes jo også på internett, og bare høre hele den teksten, og så, for jeg satt og hørte på den der til 1968, hva slags samfunn det som, hvor det her var farlig å høre på radio? Kan du si, vi var jo ferdig med hippie-tida, og da, altså, men folk fløy jo nakne rundt, liksom, både på scenen og i Woodstock, og de gjorde det. Det var jo veldig sånn, alt skulle være fritt. Være fritt og ligge fritt. Det var liksom ikke noe som skulle skjules. Så det var jo veldig spesielt tid, så jeg skjønner ikke hvorfor det skulle være sånn. Men altså, for å si det sånn da, mesteparten av folket
Folk syntes det var kjempegøy. Ungdommene elsket det selvfølgelig, for at det var litt sånn spark, og fordi det var litt frekt. Og det jo liksom fordi min skjørtekamp nærmere den himmelen der aldri kommer til. Det liksom siste strek, to strekene under låta. Ellers det at man, at fru Johnsen på en måte forteller om dobbeltmoralen, altså, hva hun synes om det. Jeg synes det kjempefint. Han enig, han burde gjøre det der, da. Så lang en fett, ikke til dette. Nei, jeg bare... Forandrefabrikken likevel si at dette kommer ikke spille seg syvende. Da det jo ikke bare de få som reagerer heller. Nei. Hva det var bevis for det? Nei. Jeg synes ikke det, altså. Jeg kan ikke si det. Bare moro. Litt overraskende. Det var overraskende. Men det var selvfølgelig moro, men også veldig overraskende. Og litt sånn, hvor farlig det? Jeg skjønner at det var veldig farlig. Men det var jo litt sånn rart. Og så senere, det ikke så mange år senere, så ble jo jeg fant min frihet sensurert. Så jeg har jo hatt, jeg var jo litt sånn rebelsk de første årene med tekster, og jeg synes jo det var litt gøy, da. Ja, du kan bare høre litt på den, for den har vi også tatt ut. Ja.